Hallo! Hei! Nå sitter jeg her med May-Len, som en fremtidig leder i mitt team. Ja, ikke sant? Det er sant. Nå kommer vi akkurat fra inspirasjonsdag. Nå er det litt overload av inspirasjon. For nå har det vært så mye i det siste at det blir nesten for mye. Det kan aldri bli for mye. Ja. Men det... Ja. Vi har satt oss Nå mange kommer ikke jeg til å være til å snakke til på noen dager, for at jeg kommer bare til å jobbe. Så hvis du snakker med meg, så må du kjøpe noe av meg, eller bli med teamet mitt. Eller kanskje holde en temakveld eller et eller annet. For nå vil jeg bare jobbe. Jeg vil ikke noe annet. Ikke jeg heller. Kanskje være litt med sønnen min da. Ja, nå Nei da. prioriterer vi familie også. Jeg prioriterer familie høyest, men jobben kommer helt ærlig ganske nærme. For jeg er veldig glad i jobben. Samme her. Aldri hatt en bedre jobb.